Lånt å kjøre i, da får de lånt å kjøre over i vanlig klasse på klubbløpet. Men litt forstillingsproblemet ser vi på bilen til Prestbarn. Oh, there's a lot.
ikke fram, og hvem som skulle tilbake på sånne ting. Her blir det, jeg vet ikke, her blir det omstart på, men det blir vel sist I seniorklassen. Ja, det var Olsen. Legger seg bak igjen. Faye svarte opp litt med gassen der for å redde all den. Og I toppen så ser jeg Ola med gold. Og det kamp mellom Vingersen og Vettingen. Og de
Alfa. De to beste rykker opp i. Av de fem førerne her. Det kan ikke bli et A, B, C og B i veien i neste klasse. Vi går tre kvalier. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Det brenner der, sier du. Jeg vil gi bobla til Henning Maribo der. Og det brenner. Men den driver og fikser det. Thank you.
Det var noe